Drainazin Pro stimulerer blodsirkulasjon, og dette er en ny høyteknologisk metode som vesentlig forbedrer dårlig blodomløp. Muskulær elektrostimulering sørger for sammentrekninger og avslapping av musklene dine uten den minste anstrengelse eller uten at det gjør vondt. Apparatet stimulerer blodomløpet i bena dine. Og for å forklare effektiviteten av Drainazin Pro har vi tatt kontakt med en spesialist. Menneskekroppen inneholder rundt 5 liter blod som sirkulerer gjennom 150 000 kilometer med blodårer. Blodet representerer derfor ca. 1/13 av vår normale kroppsvekt. Blodet, utsatt for tyngdekrafteffekten, trekkes konstant nedover i kroppen. Alder, kjønn, arvelighet, livsstil og kosthold er blant flere faktorer som spiller inn. Tap av elastisitet i årer og vev forekommer ofte, og det kan svekke åreveggene, som har som funksjon å sende blodet mot hjertet. Dette fenomenet forårsaker opphopninger som kalles staser, som av og til lekker ut til nærliggende vev, og som kan føre til ødem. Man skal ikke ta lett på slike symptomer, som raskt kan føre til komplikasjoner. Symptomene er lette å kjenne igjen. Smerter i lår og føtter, følelse av tunge og slitne ben, hevelse i nedre deler av kroppen. Plagene kan være arvelige eller påvirkes av andre faktorer som bruk av tobakk. Ved å bruke Drainazin Pro regelmessig kan blodsirkulasjonen forbedres og bli mer lettflytende. Smerten og ubehag i bena vil gradvis avta og forsvinne. Det er enkelt å bruke Drainazin Pro. Sett begge føttene barbent på fotstøtten og slå på det programmet du ønsker manuelt, eller ved å bruke fjernkontrollen. Innstillingen er enkle. Du velger tid, intensitet og program som passer deg. Takket være fjernkontrollen og en LED-skjerm kan du sitte ned og slappe av uten å måtte bøye deg for å slå av eller på. Vi anbefaler at du bruker Drainazin Pro i minst 30 minutter hver dag, men ikke mer enn 6 ganger om dagen. Drainazin Pro har 4 elektroder, 2 par, som lar deg fokusere på det gjør vondt. 25 minutter med Drainazin Pro kan gjøre samme nytte som 3 timers effektiv gange. Drainazin Pro kan doble effekten, takket være en oppvarming av fotsålene. Dette er den eneste maskinen av denne type som har denne innovative funksjonen. Og Drainazin Pro anses som medisinsk utstyr. Her kan du høre noen uttalelser fra de som har brukt Drainazin Pro. I de 32 år, personlig trener. Jeg instruerer mer enn 20 treningstimer i uken, så fysisk må jeg være på topp. Jeg lever et sunt liv, men allikevel har jeg fått vondt i leddene på grunn av en hel del repetitive øvelser. En venn av meg kjøpte en Drainazin Pro. Hun har store problemer med blodomløpet. Jeg prøvde den bare for moro skyld, men følte umiddelbart en følelse av velvære, og leddsmertene er betraktelig redusert. Nå bruker jeg den hver dag etter trening, og jeg har virkelig ikke vondt lenger. François, 65 år, pensjonist. Datteren min ga meg en Drainazin Pro til jul, fordi jeg med alderen har mer og mer vondt i beina, spesielt om morgenen. Jeg følte meg som en gammel rusten Hulk, og beveget meg mindre og mindre. Det gjorde bare for vondt. Heldigvis ble jeg introdusert til Drainazin Pro. Etter å ha brukt den i en uke, så går jeg nå ut igjen og føler meg skikkelig bra. Sara, 29 år, hjemmeværende husmor. Etter graviditeten fikk jeg ordentlig vondt i beina. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg oppdaget helt tilfeldig Drainazin Pro på nettet, og jeg trodde ikke så veldig mye på det. Men jeg hadde skikkelig vondt, og jeg måtte bare finne på noe. Etter 3 dagers bruk har smertene blitt redusert betraktelig. Jeg har ikke vondt i beina lenger, og ikke bare det, men beina mine har fått en finere form også. Julian, 59, selger. Jeg jobber som selger i databransjen, og det gjør at jeg har kjørt masse bil de siste årene. Før hadde jeg veldig vondt i både ryggen og beina, og for et par måneder siden tenkte jeg at nå måtte noe gjøres. Sjekka litt rundt og fant et nytt apparat som heter Drainazin Pro. Jeg tok én økt med Drainazin Pro om dagen, og siden ble det mye bedre. Jeg gruer meg ikke lenger til lange kjøreturer, og heldigvis for det i mitt yrke. Kim, 35 år, restauratør. Jeg bruker beina hele tiden, stående eller stort sett løpende rundt. Jeg har prøvd forskjellige ting for å lindre beina mine, men det har vært skikkelig stritt. Ingenting virka. En kunde, som er refluksolog, fortalte meg om Drainazin Pro. Etter noen dager kjenner jeg at energien kommer tilbake. I Asia er jo refleksologi veldig utbredt, og folk praktiserer det daglig. Føttene er jo kjempeviktig. Lurer på hvorfor jeg ikke tenkte på denne løsningen før. Med slike tilbakemeldinger tar vi ingen risiko ved å tilby deg en fornøyd garanti eller pengene tilbake, og du kan gjerne betale i 3 omganger. Velg Drainazin Pro, for den tar vare på deg.